husker bare fra helt siden jeg var liten, så har jeg vært engstelig og redd. Jeg likte ikke meg selv. Jeg husker jeg lå på gulvet i kjellerstua og vrei meg fordi jeg hatet meg selv. Jeg stilte fryktelig harde krav til meg selv. Jeg ville være perfekt. Da jeg var 10 år gammel, så fikk jeg anoreksi. Når du ikke spiser, så skrur du av følelser. Du bare flyter med. Jeg har jo vært døden nær mange ganger, og det er jo en form for sakte selvmord, egentlig. Så jeg bare tenkte at dør jeg, så dør jeg. Mens nå, det siste året, så har jeg tenkt sånn, fanken, jeg har vært litt sånn redd om hva jeg må bli freskere for. Fanken, tenk om jeg dør, og jeg har jo så masse jeg skal gjøre med de bildene mine. Min fotografi. Lene! Det som fascinerer meg som meg fortsetter, det er jo menneske, da. Det er som det er to deler av deg. En som vil bli frisk, og en annen som tviler på sykdommen. Uansett hva du velger, så velger du feil for den ene delen av deg. Det er et meget, meget sjelden talent innen fotografi. Men hun bruker hele sanseapparatet sitt på en fabelaktig måte og tør å skille seg ut og tør å jobbe med sin tidløshet. Og så er det viktig, jeg er ikke flattering for det at hun er syk, altså. Bare så det ville vært den største forakten jeg kunne vist henne. At det kan være en skjønnhet i smerte, det er ikke pent, men at det er skjønnhet i smerte. Det er uttrykket av at det er mye sorg inni meg, sorg over alle årene jeg miste. Jeg kviler meg alltid for å si at anoreksia har. For det er liksom sånn bortskjemt sykdom, eller hvis du sier du har kreft, så får du på en måte sympati med en gang. Har du anoreksi, så har du det. Da har du bare tasset sammen. Da er du bare bortskjemt, det er jo bare tasset sammen, det er jo bare etet. Det er jo ikke det.